Ja, til dere spesielt interesserte i matbloggen, så kommer det enda en teknisk prøve på å holde kamera på hovedet, og så snu bilden etterpå, for å komme litt mer i kontakt med maten. Og det skjer jo da inne på Kino Peking 2 buffet. Der har vi jo vært mange ganger. Det viser seg, ja, det var ganske mye folk den dagen, det er ukjekt å se. Det er ikke alltid det er så veldig mye folk, men denne mandagen her var det ganske bra besøk. Det viser seg det at det er ganske vanskelig å holde kamera i ro når det skal holdes opp og ned. Dessuten at alle kontrollene er så fullstendig utilgjengelige, og så er det litt vanskelig å holde bildet i fokus. Så resultatet av dette her siste forsøket her nå, er vel at jeg kommer til å holde kamera rette veien, men dermed ikke klarer å komme så nær til maten. Men jeg synes jo ikke at de er så galne, de gamle bloggene heller. Her er for øvrig litt sushi. Sushien her på Kino Peking Wok-buffet er veldig bra, rett og slett veldig bra. Lagen på plassen selvfølgelig, og er alltid helt fersk, og han setter litt sånn ære at det skal se litt fint ut også. Ja, denne kyllingen har vi jo spist mange ganger da, og grønnsaksbomber er veldig uskarpt. Det er et problem. Det blir veldig lett uskarpt. Ja, her er mat fra Wokken, litt grønnsaker og laks og reker og brokkoli og sopp og... Ja, nei, det blir ikke godt nok. Det gjør ikke det. Jeg må nok gi opp det, selv om det var en god idé. Ja, det var som sagt ganske mange folk, og de har fått wifi nå, gratis wifi. Og så er det så mye drikke du vil inkludert, da. Det er så litt synd at jeg begynner å bli veldig lei av smaken av Amstel-ølet. Den er rett og slett ikke noe særlig bra, synes jeg da. Ikke endre heller. Han foretrekker Mao Cinco Estrella, så jeg foretrekker Cruz Campo. Men det var en fin kveld. Halvmåned, godt og vel. Ha en riktig god matdag. God.